DJ Alkar. King of the Hips. Hvad sagde du? King of the Hips. Shift de jævla tema. Kan jeg spin that shit? Nema problemer. Okay da. Eller spire. Så fortalte meg at her eller noe... Nei. Hæ? Så sa her i går når jeg noe galt. Nei. Vent. Så fortalte meg her i går når jeg noe galt. Ta det herfra. Det ble så jævla banalt. Så sa jeg her i går, er det noe galt? For det ble så jævla banalt. Kom og se. Let's set running! Queen of Sluts.